Det finnes like mange matvaner som det finnes 10-klassinger. Så jeg tenkte å teste ut hva maten vi spiser i løpet av en skoledag faktisk gjør med kroppen. Ekte forskere bruker som regel rotter når de forsker. Jeg tenker det mye morsommere å heller bruke 1.-klassinger. I denne episoden er det Otto og Nina som skal få teste ut sine vaner på hver sin 1.-klasse. Da blir det kanskje litt lettere å se hva slags effekt maten har på kroppen. Jeg heter Otto og går i 10. klasse på Inger Aften skole. Til lunsj så spiser jeg bare mat eller middagsretter som jeg har laget på forhånd eller rester fra dagen før. Da. Jeg heter Nina. Jeg går i 10. klasse på Brumunddal ungdomsskole. Som regel pleier jeg ikke å spise frokost, men hvis jeg gjør det, så spiser jeg kanskje litt yoghurt eller litt brødskive. Så spiser jeg egentlig ikke noe til jeg har lunsj. Og da går jeg som regel i kantina og kjøper meg en vaffel og te eller is til. Dere har jo ganske forskjellige kosthold, og i dette eksperimentet så har vi satt sammen en meny basert på deres matvaner som vi skal servere til 1.-klassinger. Otto, kan ikke du presentere hva du skal servere? Kylling med ris, litt grønnsaker, sweet chili saus, og til dette så får de et glass melk, og litt senere så kommer de til å få en del frukt. Høres godt ut. Ja. Og Nina, jeg har skjønt at du spiser litt annerledes enn Otto. Nei, jeg spiser jo veldig mye mindre da, egentlig. Så nå så har jeg da valgt å gi 1.-klassingene vaffel og is det, fordi det er noe jeg kan velge å spise til lunsj da. Spiser du frokost, eller? Nei, jeg spiser som regel ikke frokost. Så da skal jo heller ikke dine 1.-klassinger få noe frokost? Nei, jeg synes det er litt synd på dem, liksom. Først så gir jeg ikke frokost, men nå kommer jeg med vaffel og is det. Det blir enormt godt med vaffelen. Ja, vi får se hvordan det går. Jeg tenker det blir spennende å se. Så hvis dere gjør det klart til å gå og se eksperimentet, så skal jeg gå og snakke med en ekspert. Dette er Linda. Hun er divisjonsdirektør i helsedirektoratet, har bakgrunn som ernæringsfysiolog, og i tillegg har hun en doktorgrad i ernæring. Så om det er noen som kan fortelle meg hva maten til 10-klassingen gjør med kroppen, så er det denne dama. Ok, Lina. Første kosthold det består av kylling og ris, litt grønnsaker, chilisaus, melk til drikke og litt frukt. Dette høres bra ut, det synes jeg. Det er viktig å tenke på at lunsjen trenger ikke å bestå av 2 brødskiver og pålegg, som vi er mye vant til her i landet. Man kan også bruke middagsrester fra i går. Så skulle jeg kommet med noen innsigelse her, så ville det være å bytte ut vanlig ris med fullkornsris, så gjør du den enda bedre. Ja, det andre kostholdet her, det er en vaffel med litt sukker, og så til drikke så er det en iste. Ja, og det er den eneste lunsjen, for det er ganske, det er lite mat, og det er ganske mye sukker. Det er jo mange som ikke kjenner så mye på at de er sultne. Ungdommer har mye annet å tenke på, men det er viktig å huske på at kroppen trenger næringsstoffer for å klare å fungere bra i løpet av dagen. Så det er viktig å spise. Jeg hører hva du sier, Linda. Men jeg er keen på å teste. Dette er 1.-klassene blå og rød. De vanlige har det med seg matpakke på skolen, og de som vil får melk. Okay, så det her er mine mat. I dag skal blå klasse få Otto sin mat, og rød klasse skal få maten til Nina. Mam! Yes! Er de kjempegode, eller? Ja, kjempegode! Kjempegode, ja. Men det vil ikke. Alle spiser, da. Det ser ut som de spiser mye, jo. Ja. Jeg har ikke spist frokost. Å nei, jeg har ikke spist, jeg har ikke tenkt på. De er litt slappe. Alle sammen var helt hvite. Hva synes du om jeg ikke får frokost i dag? Ja, man kan jo bli litt sulten. Å nei. Men hun ser sulten ut. Men, og hun likte i seg. Jeg vil ha mer mat. Det er ikke nok til noe. De er ikke mette. De er ikke mette. Oi. Ja, sukkerkikken. Med en gang. Nei. Å, oh god. De er så sultne, så er de sukkerkikk som de... Nå er det helt klikk. Å, nei. Du ser stor forskjell, da. For de som har fått i seg mye sukker og lite mat.
De her er mer konsentrerte. De har ikke den sukkerkikken. Nå depper du av. Nei. Sånn halvtime, time etter at de har spist. Han ene orker ikke stå opp igjen. Det var din gruppe? Ja. Ja. Ja, min gruppe får jo, fikk tre vaffelbiter og is. Jeg lyser om det. Nå skal vi... nå er det siste time. Vi skal forslutte time. De er sultne nå. Jeg er så dårlig. Jeg får liksom det torturert på første klassegir med maten min. Ja, men... han er spaced ut. Han er så ferdig. Han bare kan... liksom, vi sitter etter... Tenk hva de sier til foreldrene sine å komme hjem. Ja, da har vi sett eksperimentene deres, Nina og Otto. Har du noen umiddelbare reaksjoner på det dere så? Stakkars barn. Når vi så på det, så kalte det tortur. Ja. Det så liksom ut som de satt der og bare var så sliten, og de orket ikke hodet skulle kne og tå en gang. Liksom. Da er det noe feil. Var det noen av dere som kjente dere igjen i noen av disse reaksjonene fra førsteklassingene? Hvis jeg ikke har spist lunsj eller frokost, så blir man sånn i de to siste timene at man liksom, nå må man snart hjem og få seg noe mat, og blir veldig slapp og veldig lange blikk, og det er liksom ikke en måte på. Nei, liksom, man har jo forskjellige vaner, da. Dere føler kanskje ikke at dere har veldig behov heller for frokost, eller? Hvordan er det? Jeg kunne faktisk ikke forestilt meg å gå ut av huset til skolen uten å ha fått meg en god dose med frokost. Jeg prioriterer søvn, egentlig. Over frokost og sånne ting, da. Hvordan er det sånn sosialt, da? Er det... Jeg husker at da jeg gikk på ungdomsskolen, så var det i hvert fall en tid man trengte for å koble av. Jeg synes det er viktig å ha god tid å spise på, og det er en tid hvor gutta får satt seg ned og snakke litt og... Koblet av? Ja.